Vi skåra ikke så mye mål i fjor. Nå har vi litt utfordringer med at det renner inn begge veier. Men vi skal prøve å tette litt bakover når backfirene våre er litt mer intakte. Vi bytter veldig mye backfirere hittil. Noe av grunnen til disse byttene er skader på nøkkelspillere. Nå har vi tre stykker som hadde spilt fra start som er langtidsskada. Keeper, midtstopper, sentral midtbanespiller. Så ja, det var lite kontinuitet på laguttakene våre. Da. Men det gjenfører jo til at flere unge stinger får spille. I fjor var treningskampene litt bedre. Da. Vi vann egentlig de fleste treningskampene i fjor. Og i år har ikke vunnet alle. Da. Men jeg syns vi har hatt en god gjennomkjøring med god angrepsfotball og ikke så ofte god defensiv fotball. Da. I fjor enda Ørsta på 7. plass i ligaen. I år ønsker de å ta nye steg framover. Nei, vi har på dags satt og satt oss et mål om å bli bedre enn i fjor. Da ble det nummer 7. Så topp 6 over halvdel. Det er det målet vårt er da. Jeg tror det blir en god sesong. Det blir tøft. Det er veldig mange gode lag, men vi skal nok klare å slå fra oss. Nei, det er vel topp 4 plassering, sånn som i fjor. Å komme inn på NM-plass, det er en stund siden nå. Nå har vi NM-plass. Fikk det mot Bergsøy, men gikk ikke så bra. Men kom inn på den samme plassen, forhåpentligvis neste år. Og for Ørsta-gjengen er det én kamp de gleder seg litt ekstra til denne sesongen. Selvfølgelig. Det er 16. mai mot Volda, i Volda. Det er alltid det vi ser mest fram til. Nå slo vi dem i fjor. Det er målet vårt, det er å vinne mot dem på Volda stadion også. Det hadde vært helt konge. Men Volda de kommer alltid sterkere og sterkere når sesongen begynner. Så vi får se, da. Men målet vårt er å slå dem, ja. For vi ser på oss som et bedre lag enn dem nå.